helgen. Det var en herlig fight mellom Ungmann og Brianna. Men Bjørn Arvid Sele, som så mange ganger før, sammen med sin stjernehopper Brianna, tar seg av Oslo og Akershus Travforbunds ponyløp. Og på seremoniplass venter Toril Grimseth Huseby. Fra Bjerke Travbane AS styreleder Solan. Og skal dele ut blomster til Bjørn Arvid. Kommer det en flott blomsterbukett? Ja, Bjørn Arvid, dette ble et heftig løp. Det ble det. Fortell litt om hva du har gjort siden sist gang du har vært på Bjerkebanen og vunnet løp. Jeg har ikke gjort så mye annerledes. Jeg har helst gjort litt mindre. Og det har ikke lyktes helt, men nå skal hun ikke gå før NM om en måned, og da skal vi ha henne i 100% form. Da var du ikke helt fornøyd i dag, sier du? Nei, hun var ikke helt fornøyd i dag. Hun hang litt på den ene tommen og tullet litt fra start. Og så hun har vært bedre, og hun kommer til å bli bedre. Men hun har et hjerte av gull, for hun fighter helt i streken, og når du ber om litt, så svarer hun. Ja, det, hun gikk jo godt i dag, og var ganske fornøyd, men ja. Hvor gammel er du blitt nå? Jeg er 16 nå. Hva skjer videre med deg og Brianna? Nei, nå reiser hun til nye eiere etter NM. Etter NM, og da skal hun ut av landet? Det skal hun. Til? Finland. Finland, altså. Så da skilles dere. Hvordan føles det? Nei, altså, det er jo trist, da, men jeg vil jo at andre skal ha samme gleden som jeg har hatt med henne i 4 år nå. Så det blir både trist og blir mest trist. Og jeg skjønner det, men dere har hatt fantastiske, fine... Du har med deg mye gode minner. Ja, det har jeg, og det er jo derfor vi holder på med det her. Hvor mange seier har dere to tatt sammen? Nei, du, det har gått ut av tellinga for lenge siden. Ja, såpass. Ja. Hva skjer videre med deg, ja, heste innen hesteverden? Nei, nå mangler jeg 2 eksamensløp for å få storhestlisens, og jeg har jo en 4-åring da som ikke er noe da, men... Så det blir ikke det siste vi ser til deg i løpsbanen? Nei, man vet jo aldri. Det gjør det ikke, for du har talent. Gratulerer så mye. Tusen takk. Kan alle sammen gi Bjørn Arvid Sele og Brianna en herlig applaus? Og kilometertiden ble 1.45,1. Ja, lørdagens første vinner, et herlig severdig ponyløp hvor to krigere utkjempet en herlig duell. Ungmann og hesten vi har i banen, vinneren Brianna og Bjørn Arvid Sele.